Jeg heter Penelope. Jeg 15 år og klimaaktivist. Og jeg har så mange ønsker til jul. Jeg ønsker at regjeringen og Norge skal frede minst 30% av havområdene våre innen 2030. Jeg vil at regjeringen skal lage en handlingsplan på hvordan vi skal nå bærekraftsmålene innen 2030. Jeg vil at de skal erklære klima- og miljøkrise. Jeg vil at regjeringen skal innføre skolestreikernes krav, som er 1. Å gi 65 milliarder kroner årlig til klimafinansiering og klimabistand. Kutte minst 65% av utslippene våre innen 2030. Og 3. Stoppe å lete etter mer olje. Jeg ønsker også et ønske til. Jeg ønsker at Norge skal bidra til å gi ren energi til land og mennesker som ikke har det. Og ikke ved å selge til dem og tjene på fattigere land, men å hjelpe dem å produsere det lokalt.